Ja, hvis du ved, hvor der kommer lidt fra, så kan du bruge for dig at gøre så meget. Og vær med, det skal ikke gå så bra, men for du skal kjøre så meget. Kjøre, men så er det fra, vi er så er det fra. Ej, du, se, hvor jeg vil skat, men om det som vi siger, så er det fra. Du ved, hvor der kommer fra, det var under mange dag, men om det drar. Men om man går av morgen, gånger da. Hvis du vet hvor det kommer ifra, så vet du hvorfor jeg gjør som jeg gjør. Åh, oh, amen! Hey, det ser ikke godt så bra, men skal du skulle kjøre som jeg kjører. Jeg er så herlig fra her, vi er så herlig fra her. Jeg er full, feil og jævlig skratt, men alle som vil si er så herlig frøk! Finnsnes i fistel og fast! Har dere det bra fortsatt, folkens? Vil dere ha mer musikk? Dere helt peise fette sekken? Okay, vi har pass. Vi har et par låter igjen, når vi snakker om den nordlendingsgreia. Så vi sparer et par låter vi ikke kan spare når vi i Oslo. For vi tar alt så jævla seriøst hele tiden. Men de gjør det. Ja, for nå. Ja, de gjør det. Ok. Nå er vi til løte av alle. Yeah, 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 yeah. Aha! Jeg sa det helt greit, det helt okej. For damene har sin form, hva det beste jeg vet? Jeg sa det helt greit, det helt okej. For en baby, en baby, en okej. Jeg snakker ikke alt. Jeg snakker hadde galt 2006 om her. Men ikke før de barna mine blå sprenger. Fordi de kommer gjerne for masse med påtrekk. Sikker deg kort, men jeg er bra på vekk. Det å jobbe min er bra, men jobben å gjøre så der. Og hun er bare så streng, mens du er høpsfri. Med positiv fortell. Var det ikke kun det at her, men kjør vi. Jeg har ikke synes om ytterlig, fløver litt løvlig. Og sier vi kun Gud og Jesus var nødvendig. For kjenner ingen om her under den her, så penger på min liv. Det er masse bøbelig. På 64 så tror hun er bøbelig. Er det ikke du skal være disgusting her? Men ikke at du er sluts av din fucking. Det er grei. At du er litt grei. Og du veier litt mer enn de sier du bør vite om til. At du er bra feil. Så får man gå på at du slår gitt. Det er grei. At du er litt grei. Og du veier litt mer enn de sier du bør vite om til. Ja! Det faen!
1, 2, 3. Sag uns alle anderen auch ab. 1, 2, 3. Haben alle vor. Oh, sieh. Oh, da gehört man alle da mal wenig. Dann tippen die Leid. Genau noch am Weg. Yes.